Hei sånn, mitt navn Espen Føgstad, og i denne videoen her så skal jeg vise deg hvordan du kan lage en Smart Collection. Smart Collections, det finner du her. Hvis jeg åpner den så ser du, jo, her har vi en del vanlige collections, men nå skal vi lage en Smart Collection. Da trykker du på pluss, og trykker deg deretter på Create Smart Collection. Det åpner opp en dialogboks, og den ser sånn som dette ut. Så hva egentlig forskjell på Collection og Smart Collection? Jo, en Smart Collection, den oppdateres kontinuerlig. Så du forteller Lightroom 4, jeg vil se bilder basert på disse parametrene her, og du må oppdatere denne collection her hele tiden, sånn at den hele tiden er oppdatert. Så det jeg kunne gjort nå, jeg kunne skrevet for eksempel mine beste bilder. Og hvor skal du plassere den? På toppen eller inni et sett? Jeg har lyst til å plassere den toppen, for jeg har ikke lyst til å plassere den inni dette settet som heter land. Og så skal jeg si, denne må matche alle eller noen av følgende kriterier. Jeg velger alle. Og så velger jeg rating her. Det er mange forskjellige muligheter da, som du ser, men jeg velger rating. Og så må være større eller høyere enn, og så antall stjerner. 5 stjerner. Og så trykker jeg create. Da vil denne oppdateres automatisk. Og den vil kun inneholde bilder som har stjerne 5 eller høyere. La oss lage en til. Pluss, create smart collection, samme opplegg. Ok, og denne her, la oss si at denne her skal kun inneholde bilder som er blitt tatt med en lukketid som er større enn 1 sekund. Og så skriver jeg lang lukketid. Sånn. Og da ser du disse to bildene her. De har en lang lukketid. Denne 3,2 sekunder. Og denne 13 sekunder. Ok, la oss lage en til. Create Smart Collection. Og denne skal kun finne bilder som er blitt tatt med. Skal vi se. Hva skal vi gjøre nå? En breddvidde som er større eller lik, skal vi se, en brennvidde på 72. Ok. Sånn. Alle disse bildene her er blitt tatt mens jeg zoomer med objektivet. Og la oss høyreklikke på denne og trykke ny, og trykke zoom objektiv. Ok, som du har skjønt, forskjell på collections og smart collections er at smart collections, det oppdateres kontinuerlig. Og det er også styrken med dette. Og det er slutten på denne videoen her. I den neste videoen så skal vi begynne å ta for oss denne modulen her, og da skal vi begynne å se litt på hvordan vi kan begynne å redigere bilder i Lightroom 4. Mitt navn er Espen Føgstad, og på vegne av utdannet.no og foto.no så ønsker jeg deg en riktig god dag videre.